år er det 100 år siden første verdenskrig startet. Aldri mer krig, sa man da den var over. Men siden har krigene fortsatt å komme. I løpet av de siste månedene har vi daglig fått nyheter om bomber, død og lemlestelse fra områder som Syria, Ukraina og Gaza. Man får jo en sånn avmaktsfølelse i den billedstrømmen, i den medieflyten av verden. Hvordan kan kunstnerne engasjere oss? Vi som har ventet oss til de stygge bildene på TV og ellers koser oss her i verdens beste land. Jeg nødt til å ta bilder som gjør at folk dveler med bilder. Ikke snur seg vekk. Da hele poenget vekk. Så jeg interessert i å ikke gi folk fred. Vi hører så mye om det liksom generelt, og leser i nyhetene og alt sånt, og så det din historie da. Den synes jeg veldig utrolig sterkt. وانت عم تسمع هذا الصوت اللي هو ببساطة في عالم عم تموت بمكان سوريا är mitt inne i en blodig borgerkrig som så långt har kostat tusenvis av människoliv. 2 miljoner är drevet på flykt. Bara i nabolandet Libanon bor idag 1 miljon syriska flyktingar. Kunstnerne Fadi Alambi og Rabi Kivan har kommet hit til et kunstsenter som ligger like utenfor Beirut. Kunstsenteret bygget opp av den syriske ingeniøren Ragad Mardini, som på denne måten forsøker å hjelpe sine landsmenn. When they come from Syria, they're very tired, they're exhausted, they're pessimistic, they're depressed, and they hardly see anything in the horizon. It's only fragmentation, fear and despair and pain, which connects us all. And slowly in this place with nature, with the spirit of the stone, they feel like outside the conflict and they can speak about it more freely and they can express their feelings. هلا اكيد الشيء اللي عم بيصير بالبلد او بالمنطقه هو عم بيأثر علي انا كانسان قبل كفنان وهذا الشيء أكيد له تأثير على العمل تبعي. الشيء اللي تغير بالشيء اللي أنا عم اشتغله قبل هاي الأحداث وما بعد هاي الأحداث هو قلت لك انه كنت عم اشتغل على شيء عام مشاكل المجتمع مشاكل نفسية مشاكل شخصية هلأ في شيء صار خاص أكتر يعني أحيانا بعد بيكون مرتبط بالحدث وأحيانا النتائج هاي الحدث علي أو على الناس أو على المحيط أو على الوطن اللي نحن عم نعيشه Snart skal kunstsenteret i Ali ta imot nok en flyktning, Akram Halabi, som viste denne kunstfilmen i Berlin nylig. Et kart over Syria, som viser hvor voksne og barn har blitt lemlestet og drept siden borgerkrigen startet i 2011. Kunstnere lager bilder fulle av død og grusomhet akkurat nå, vel ganske naturlig. Men også her hjemme i fredsommelige Norge finner vi kunstnere med krig som sitt hovedtema. Jeg trodde det gikk litt raskere, altså. Ja. Jeg trodde det var mer sånn... Fine. Ja. Det her helt nydelige farger. Det ser vakkert ut. Så blir det vakkert til slutt? Det gjør det ikke, da. Nå printer jeg 5 fotografier av 5 amerikanske soldater fra et foto hvor de poserer foran et forkullet menneske, en irakisk soldat. Så det et fotografi som viser en krigsforbryter som jeg
vil forsøke å finne. Hvorfor velger du å lage kunst om krig? Fordi det viktig. Kunsthistoriens kanskje mest berømte krigsbilde Picassos Guernica. Først malte han den sårede hesten. Så kvinnen som strekker seg ut av vinduet for å se bombingen av byen Guernica 26. april 1937. Så kom oksen og det døde barnet. Lemlestede kropper og øyne som ikke kunne tro at det de så var mulig. Guernica viser hva Picasso følte for Franco-regimet. Han dokumenterer lidelsen, angsten og raseriet, som kunstnere til alle tider har gjort det. Krig ødeleggelse, og kunstnerne deler mindre ved æren over seier enn ved krigens pine og uskyldige offre. Dette kommer fram i en kommende kunstutstilling i anledning 100-årsmarkeringen av Første verdenskrig. Det denne utstillingen vil sette fokus på er nettopp da kunstnere som forsøker å gå inn i krigens vesen og prøve å avverge krig i fremtiden. På Kunstnernes hus i Oslo kunsthistoriker Kari Brandtzæg så vidt i gang med å forberede utstillingen Krigens skygge med norsk politisk kunst fra 1914 og frem til i dag. Man trodde jo at Første verdenskrig skulle avverge all fremtidig krig, men det vet vi jo at den ikke gjorde. Og Henrik Sørensen var en av de kunstnerne som var mest opptatt av og engasjert i fredspolitikk da, og malte da dette motivet Ærens mark i 1931, som er et stort tablå som viser da krigens lidelse og grusomhet på slagmarken gjennom disse fem soldatenes skjebne. Og fem soldater er det også i Thomas Kvams installasjon som skal med i denne utstillingen. Thomas Kvam har jo tatt utgangspunkt i et fotografi av fem amerikanske soldater. I dette verket som han nå bearbeider, er det jo, vet vi jo ikke hva disse er, om de er overgriper eller offer eller hva det er. Det vi ser er disse fem soldatenes ansikter eller portretter. Og det er uklart hvordan vi da, hvordan skal man etisk forholde seg til krig, og hvem er offer, og hvem er overgriper når systemet, altså når man setter i gang med krigers virksomhet. Se her, ja. Her kommer det ut et ansikt. Mm. Det er vanskelig å se, da, men det er to øyne og nese og munn og ansiktet til. En amerikansk soldat. Ja. Ble det som du trodde? Det ble grovere kanskje enn det jeg hadde trodd, men fra avstand så vil man se ansiktet. Der er han løs. Der ser du den. Ikke sant? Ja. Siden NRK ikke kjenner identiteten til de involverte i dette bildet, og ikke kan få deres versjon av situasjonen, har vi valgt å anonymisere. Men du, hvor kommer det bildet der egentlig fra? I 2004 så var det en pornodistributør i USA som startet en webside hvor amerikanske soldater kunne laste opp bilder fra Irak og Afghanistan, som dokumenterte at de var soldater, så fikk de gratis tilgang til pornografi, til porno. Og i løpet av et par års tid så ble det et stort online arkiv av de amerikanske soldatenes egne fotografier fra krigen. Først så skjønner man denne byttehandelen krig mot porno. Ja. Og så begynner jeg å se på bildene. Ja. Og det er det mest grusomme bilder. Men litt sånn instinktivt så skjønner jeg vel at dette her, dette arkivet kommer til å forsvinne. Så jeg begynner å laste den ned. For å bevare det, liksom? For å bevare det, og så hadde jeg det liggende i mange år. Mm. Til jeg bestemte meg for å gi det ut som en bok i 2011. Jeg har bladd sånn, og så
Jeg orker ikke se på de bildene. Nei. Nei, ikke sant? Det sånn... Jeg angrer på at jeg så det. Mm. Det avkappet hodet med grimas i ansiktet og resten av et lik opp i en bøtte. Og jeg bare blir redd for at det skal ikke forsvinne fra hodet mitt igjen. De aller fleste av disse bildene er så grusomme at vi ikke kan vise dem på TV. Mm. Hvorfor vil du vise dem fram? Jeg tror at vi rett og slett må ta inn over oss hvor forferdelig krig er. Og vi må også se den sannheten i øynene. Og jeg tror ikke man trenger å beskytte mennesker. Hva er denne ideen da? Man skal beskytte oss som borgere konsekvensen av krigføring. Og så er det viktig at vi har disse dokumentene. At vi hele tiden minnes på hvor forferdelig krigføring er. Altså, det stopper jo ikke, ikke sant? Det bare fortsetter. Fortell om det bildet, akkurat det bildet der. Ja, det åpningsbildet i boka, og det er fem soldater som poserer foran et sånt typisk sånn militært troféfoto, hvor de poserer foran fiendens lik. Dette er jo en likskjending, ikke sant? Ja. Tanken er, her har vi fem identifiserbare amerikanske soldater i et fotografisk bevis på brudd på Genève-konvensjonen. Og så tenker jeg, nå har vi jo lært i løpet av de siste årene hvordan statene kan overvåke oss som privatpersoner, ikke sant? Og så tenker jeg, snu den teknologien da. Og så vil jeg prøve nå å finne disse fem soldatene. Hvert fotografi er en computer med et face recognition software som sitter og skanner internett for å prøve å finne soldaten som er på bildet. Finne navn? Liksom bare... Navn, person, hvem er de, hvor er de? Så i løpet av utstillingsperioden så sitter dette verket og trekker disse fem krigsforbryterne og prøver å finne dem. Når jeg ser på han her, unge amerikanske soldaten står og flirer, så klarer jeg ikke å være og tenke likevel at han kanskje er et offer da, og har kanskje selv blitt helt ødelagt av alt det fæle han har sett. Er det ikke dårlig gjort å peke på han og si at han er en forbryter? Nei. Man er uansett i en krigføring, så er man ansvarlig for sine handlinger. Man er ikke en sånn tanketom agent for en stat. Vi er mennesker som har vår etikk, vår moral, og vi må handle deretter. Rett og slett. De minnene man har fra barndommen, den følger med deg hele veien. Til og med i dag når jeg drømmer, så drømmer jeg om hjemmet vårt når jeg var liten. Jeg drømmer ikke om min voksen alder, som jeg er i Norge for eksempel. Og gjennom verkene mine så har jeg også forsøkt å undersøke hvordan dramatiske liv former ditt personlige og din identitet i ettertid. For jeg trodde at disse minnene ville forsvinne jo mer jeg blir voksen. Men jeg tok feil, virkelig. De kommer jo tilbake mye sterkere. I forskjellige former. Jeg ble født i 1977 som kurder i det irakiske Kurdistan. I en by som heter Suleimani. Selv om jeg ble oppvokst i krig, hadde jeg det gøy i noen år. Vi bodde i et leirhus i et fattig strøk i utkanten av byen. I huset vårt hadde vi fiken, vintre, okra, tomater, to lam, en ørn og masse dyr. Hei alle sammen, går det bra? Ja. Mitt navn er Svan, jeg er billedkunstner og her i dag for å vise dere en film som jeg har laget til. Kunstneren Svan Lerkaradake vant Oslo bys kunstnerpris i år for sitt arbeid med å formidle sine tanker om krig til ungdom. Han har laget en film som han har vist på flere hundre skoler og møtt tusenvis av ungdommer i Norge de siste årene. Vi var med han da han møtte elever ved Elvebakken videregående. Og filmen handler om mitt eget liv. Først barndommen, som var preget for angst og redsel for krigen mellom Iran og Irak. Filmen handler også om hvordan det var å flykte derfra, og alle årene han ventet på oppholdstillatelse i uvisshet. Cool, da kjører vi filmen. Vi ses etterpå. Thank you.
Jeg husker veldig godt da bombene smalt i Bagdad under golfkrigens første natt, 17. januar 1991. Vi ble vekket av den gjenkjennelige sirenen. Det første mor gjorde var å fukte en del kluter slik at vi kunne holde dem foran nesene våre, i tilfelle vi ble angrepet av kjemiske våpen. Hun tok oss ned i kjelleren, og vi fikk hver vår klut. Jeg hørte plutselig et stort smell som fikk til å riste i hele skolebygningen. Noen minutter senere hørte vi flyalarmen som varslet oss om kommende blindbomberegn. Jeg synes det var veldig sterkt å se historien til en enkelt person. For vi hører så mye om det liksom generelt, og leser i nyhetene og alt sånt. Og så er det din historie da. Det synes jeg er veldig utrolig sterkt. Ja, når man bruker dine egne tegninger, så er det også enda mer personlig. For da ser man også ditt indre preg på hvordan det oppleves. Jeg lurte også bare på om det var noen hendelser eller utfordringer du møtte sånn konkret da, da du flyktet, som du kan fortelle om. Ja. Det var en hendelse mellom Tyrkia og Hellas, da jeg skulle krysse elven. Familien til Akram og Parvin var de første som satt seg i plastbåten. Men strømmen var så kraftig at vannet drev båten langt ned mot høyre side av elven. Nabil trakk i tauet, men vi kunne se at båten ikke kom frem ved Nabils side. Det skyldtes at tauet hadde satt seg fast i noe, under vann på vår side. Men Nabil merket ikke. Han trakk og trakk i tauet. Plutselig veltet båten. Det eneste jeg hørte var et skrik, og ikke noe mer. Et stort, uendelig skrik gjennom naturen. Et skrik som fortsatt i dag henger inni meg som et ekko. En kvinne og et barn, spedebarn, forsvinner liksom. Og at ingen kan gripe inn. Det er ikke fordi at vi var ikke tøffe nok til å gjøre det, men det var fordi det var helt umulig. Sterk strøm i vannet, og mange av oss kurdere fra Kurdistan og Irak kan ikke svømme. Jeg kan ikke svømme heller. Man går jo med en skyldfølelse hele tiden. Hva skulle man ha gjort bedre? Hvorfor jeg gjorde ikke det? Så, ja. Men det var bare en av de hendelsene som vi har opplevd. Det har skjedd mye mer. Det har skjedd mye mer. Disse mødrene måtte tåle smerten av å se sine barn bli henrettet foran øynene sine. De måtte til og med betale for kulene som Saddams soldater brukte for å drepe sønnene deres. For en hån. Er det mulig for oss nordmenn å forstå noe av dette i det hele tatt? Det går an å forstå, men det er helt umulig å sette seg inn i det. Man må ha opplevd det. Man må ha opplevd å pisse i buksa hvis når man hører lyden av siren eller smell av bombe. Man må ha pisset på seg selv, eller for eksempel vært virkelig redd, eller blitt truffet av en granatsplitter for å kunne forstå dem, hvordan det er å bli såret, for eksempel. Eller å bli redd, virkelig redd. Det har du vært. Det har jeg vært. Min sønn, du har valgt å dra en uviss vei. Men husk at veien din er ikke uten vanskeligheter. Du kommer til å sulte, fryse, bli jagd, til og med arrestert. Vær sterk. Ingenting er umulig. Du er Guds lam. Gud være med deg. Jeg kjente smaken av tårer mens jeg bøyde meg og kysset hendene hennes. Det som faktisk gjorde aller mest inntrykk på meg i filmen var de ordene som moren din sa til deg før du dro ut på flukten. Det er interessant å se at du med din kulturbakgrunn da, som kurder, samtidig som du har bodd i Norge, hvordan du
hvordan man på en måte ser at det smelter sammen og blir en identitet også. Jeg kjente meg igjen fordi jeg kurder jeg også. Også, ja, jeg flyktet også, og så kom jeg i 1999. 1999, ok. Samtidig som meg? Ja. Wow. I det øyeblikket jeg så ansiktsuttrykket til de andre elevene, hvordan de så på han, og han også selv, når han sa at jeg også kurder, og jeg opplevde det samme å komme til 1999, det tenkte jeg, hvis han har kommet til 1999, så han har opplevd det meste av krigen i Kurdistan. Så det var faktisk ganske sterk for meg å oppleve det. Vi bor i et samfunn side om side med hverandre. Mange av de som kommer hit som asylsøkere har traumatiske opplevelser. Og hvis vi ikke har dialog med hverandre, så går det galt. Vi må forstå hverandre. Ikke redd i situasjonen. Jeg veldig ofte redd på forhånd kvelden før. Da jeg veldig redd og har angst og tenker at jeg forstår ikke helt hvorfor jeg driver med dette. For det ikke helt uten fare når man jobber som fotograf i spenningsfeltet mellom kunst og politikk. Rune Jeraker har dokumentert de fleste konfliktområdene i verden gjennom 2 tiår. Nå forbereder han en ny utstilling med sine usminka scener fra krigen og nøden. Dette her er jo fra når jeg var tilbake. Da hadde jeg jo fulgt krigen og sulten i Sør-Sudan i omtrent 10 år til og fra. Og dette her er... unge spelarsoldater på vei ut mot fronten. Her handler det om denne marsjen på vei mot fronten, på vei mot døden for den del, for noen, ikke sant? Og så handler det om å forsterke den følelsen ved den himmelen og det lyset som er i horisonten. Som du kunne tenke deg, hva nærmest var Soria Moria-stemningen der fremme. Jeg forteller jo en historie, så jeg tenker på hvilke bilder jeg har og hvilke bilder jeg må ta på en måte for å fortelle den historien. Men jeg tenker at det er viktig å vise vel så mye av hverdagen og lysglimta midt oppi jævelskapen. Jeg er nødt til å ta bilder som gjør at folk dveler ved bildet. Ikke snu seg vekk. Da er hele poenget vekk. Altså, jeg er interessert i å ikke gi folk fred. Jeraker markerte seg for nyhetsbyråene som fotograf, og det var situasjonene, øyeblikkene og de menneskelige omkostningene som ga han pris som årets frilanser i 2009. Samtidig slutta Jeraker å publisere for aviser og tok med seg krigens spesialitet inn i galleriene. Altså, grunnen til at jeg stiller ut er at det er et av de siste stille rommene i samfunnet. Og det har en helt annen effekt på de som velger å dvele ved bilder, ved historiene. Og det merker jeg på folk som tar kontakt med meg og har sett en utstilling. De er ofte mer beveget. Mange av bildene har nylig kommet fra en stor utstilling ved Samtidskunstmuseet i Krakow. Noe skal pakkes om og sendes videre til en ny utstilling i Bergen. Hvilke valg gjør du når du skal komponere en utstilling? For meg så går det en slags grense på å gjøre bestialiteten i seg selv til kunst. Altså på bekostning av de som da har opplevd bestialiteten eller de sørgende. Det har jeg et problem med rent sånn personlig, fordi at estetisering av jævelskapen er uansett
problematisk. Men det er klart at offrene som jeg skildrer får en slags stemme gjennom dette. Men det er problematisk. Derfor så er det ikke alle bilder jeg vil selge som signerte kopier. Hva vil du ikke selge i så fall? Nei, altså vi har blant annet et bilde her fra Sri Lanka, hvor en jo ser en massakre, og disse ungene kommer fra den nærliggende landsbyen, og her har de jo blitt henrettet med dumdumkuler gjennom med hodet og bakbunnet som de er. Dette er et bilde som er langt, for meg langt over streken for å selge til privatpersoner som kunst, eller som et fotografi på veggen. Den derne tvilen og troen i forhold til egen forherligelse som kunstner, og det med å fortelle det som skjer på en måte usminket måte, der faller jeg likevel alltid ned på å fortelle den historien. Og på Bryggens museum i Bergen får Rune Eraker vist det sterke engasjementet han har mot overgrep og vold. Sterke, troverdige scener som har gjort han upopulær i mange land. Jeg vet at jeg står på lister som i stor grad gjør at jeg ikke kommer inn i mange land lenger, men jeg er jo ikke en politisk motivert fotograf eller kunstner bare for å være det. Jeg vil jo bidra til endring, jeg vil jo bidra til debatt, jeg vil bidra til at noe skjer. Og her har jeg et veldig konkret håp om at utstillingen kan skape endringer. Føler du at prosjektet her også har vært en slags terapi for deg da? Det tok 8 år før jeg klarte å bestemme for det. Og det tenkte jeg lenge på det, fordi det er klart, når man lager et slik prosjekt, så må man stå frem og fortelle en historie, en ærlig historie som vil koste deg. Det koster meg hver gang jeg sitter sammen med elevene og ser filmen igjen og blir konfrontert med alle disse minnene, men jeg føler at det er verdt det. Men tror du kunstner får noen reelle konsekvenser, bortsett fra at den gir folk liksom følelsesmessig sjokk? Man får jo en sånn avmaktsfølelse, ikke sant? I den billedstrømmen, i den medieflyten av verden. Og dette er jo et eksempel på å stoppe den flyten og finne noen teknikker for å kunne jobbe aktivistisk. Men vi har egentlig ganske mye makt med den informasjonstilgangen vi har, men vi må finne teknikker for å bruke det. Så gjenstår det å se om folk i Norge har lenger evnen til å bli forbannet midt oppi sitt absolutt sedate liv av å ha alt. Men jeg håper det. Om du ikke allerede er forbanna, så har du flere sjanser til å la kunsten vekke deg i tida framover. Rune Erakers bilder kan du se i både Tromsø og Bergen denne høsten. Svandler Karadaki og Thomas Kvam blir en del av utstillingen Krigens skygge, som kommer på Kunstnernes hus i Oslo på nyåret.